Ja, god morgen folkens, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny vlogg. I dag er jeg på vlogg 196, tror jeg. Eller 197 er jeg på. Wow, det er ganske insane. Nå er jeg hos Maria. Hei Maria. Og jeg skal nå til Lillestrøm, møte Ole Martin, så skal vi videre til Oslo. Jeg skal møte Jarl, og så skal vi filme noen prankgreier i Oslo. Det regner ute, det er søndag, alt er stengt, så det går veldig spennende. Hei Ole Martin! Hei. God morgen, hvordan går det? Det går bra. Neste stasjon er Fjellhamar. Der bodde jeg før. Jeg bodde på Fjellhamar i 8 år. Kult. Kult, vil du se hvordan det ser ut her? Velkommen. Har du sovet godt i natt? Ja. Det er vlaggen. Nå er vi snart i Oslo. Vi er... Forbi Alna. Ja, forbi Alna. Nå skal vi stikke på, kanskje muligens på Starbucks, vi får se. Hva skal du bestille deg? Jeg tenker at det er en juice. En juice? Hei! Jeg bestilte meg en chuck. Ah, hell yeah! Da sitter vi på Nationaltheatret og spiser pølser i Oslo by. Direkt inne. Pølsespisekonkurranse. Henning leder. Er det andre enn meg som gikk til det? Det er sjukt digg. Ole Martin, smakstest. Smak for første gang i hele ditt liv. Jeg har smakt cola før, altså. Ja, men du har ikke smakt den typen der, da. Ja, ok. Terningskast. Oh my god. Er det noe av det beste jeg har smakt? Nei. Sju. Nei, men det finnes ikke. Spring i skalaen. Oi, er det sant, egentlig? Ja. Oi. Ja, men altså, på boks er den best, for da er det liksom... Den er bedre enn en vanlig flaske. Flaske for flaske så kommer det sollys inn i sånn, så det legger litt. Jeg er enig. Men her er den sånn urørt. Deilig det. Det er ikke deilig som deg. Så er den skikkelig kul å holde. Det er ikke sånn, litt stilig. Nei, det er kul. Ja, og jeg gir spil, liksom. Vi ses igjen i morgen. Og i overmorgen. Ok, ha det. Ha det. Smooth. God morgen, folkens. Hjertelig velkommen tilbake til Nettie Burk. Du er på SNL97, og jeg er på The Juice Free sammen med... Mark James, hva skjer? Ok, hvor er vi nå? Trondheimsparken. Det er Trondheimsparken, og jeg har... Jeg sier vant det, eller jeg kommer til noen tider min nummer 1. Vitting! Hei, Thomas! Hei. Hei. Er du klar over hvor vi skal nå? Er du klar over hvor vi skal? Jeg klimer deg med meg. Nei, ikke si sånn. Er du klar over hvor vi skal? Ja, det er sånn. Si det da. Hva er det, mamma? Jeg vlogger! Hva er det, mamma? Henger opp jakka mi. Som jeg tok med deg til å gå til Oslo i dag. Ok, takk. Hang opp jakka. Ikke gå i veien. Hei. Går det bra? Går det bra? Ok. Unnskyld, jeg mente ikke. Går det bra? Går det bra? Går det bra? Sjekk inn. Jeg skal ha på caps, men jeg må bare ha... Ok. Hvorfor går du på skoene min? Hold denne skoene min. Min sko. Går det bra, man? Åh! Skal vi se oss, eller? Ja. Og så bare slår du meg på hånda. Oi, hei. High five. High five. Med hånda. Hei. Hei, svenge, svenge, svenge. Det er fin sol. Det er fin sol, Thomas. Det er fin sol ute. Oi, jeg liker genseren du har på deg. Hvor er det du får tak i denne?
Det er jeg som har det. Den er min. Jeg er nektet mute, altså. Nei, jeg er min. Snart kommer det ut, folkens. Veldig, veldig snart. Så er det, folkens. Oi, jeg liker fidget spinneren. Da. Wow. Nei. Nei, det er gøy. Ok, hva skjer her nå? Nei, ikke gjør det. Damn, boy! Oh, look at that sun. Thomas, hvor er vi nå? Fin sol. Går det bra med deg, eller vann? Går det bra? Ja, nå går det bra. Åh, ikke prøv deg en gang! Går det bra? 2.45, hva gikk en brus? Du. Mountain Dew. Myte spanderer. Ja. Hvilken myte da? Den dårlige versjonen. Altså deg? Nei, deg. Ah, ok. Ok. Du må betale den da. Ja. Det er mye pengene. Sånn, ja. Hva er det du driver med? Nå får du penger. Vær så god. Se, du fikk penger. Tusen takk, ha det. Ha det. Takk skal du ha. Du betalte det. Jeg trodde jeg skulle betale, men du er jo den dårlige myten. Du, hvor ble det sola? Hvis du sto der i sted. Hvor er sola? Throwback til da sola var her. Ser du, sola er borte! Den er borte! Det var jævlig rass. Og vi skal nå inn. Hvor er det vi egentlig skal? Nå er det blåset. Nei, ikke si det nå. Ikke si det, det er blåset. Hva er dagen, bro? Nei, lyset var ikke bra. Turn off cam. Bør du meg ikke vlogge, for du ikke liker disse her? Ja. Går det bra med deg, bro? What's up, guys? Nå er vi på Konnerud. Vi er nå på vei til et forlatt hus, som dere har sett fra titlene sikkert. Det er et forlatt pensjonat, eller gammel sånn klubbhus, tror jeg. Jeg vet egentlig ikke helt hva det er. Men det ser lett så kjekk ut. Han der. Vil ikke visst om dette blogglivet, for han så veldig rart på det, altså. Bror min, der er det. Der nede der. Ja, selvfølgelig. Tror du det bor folk i huset der? Nei, det står for lett ut. Det står en bil her, bro. Det står en bil her. Her er det da. Ja, det er noen som bor der. Jeg tror man kommer seg inn. Jeg tror jeg kanskje fant inngangen. Nei. Pass på, det er gresskar her. Kødda. Dude, det er mulig å få opp døra. Det er mulig å få opp døra. Oi. Jeg hørte mus. Å, det lukter gammelt, bro. Ser du, bro? Det har blitt lyst. Det er mus der inne. Den der jeg har stengt på, bro. Det er altså edderkopper der inne. Om vi skal liksom gå inn hit, så får vi ha med flere folk. Klarer du å se den der inne, folkens? Wow! Se hvor bra man kan se med kameraet mitt. Hva faen? Ja, dette er skikkelig. Skikkelig ikke bra? Ser det bra. Ja, ja, vi skal gå nå. Åja, ok. Ja. Ok, Thomas. Ja. Fuck. Jeg kødder ikke, han sa hvis vi ikke stikker så måtte ringe. Jeg fikk ikke filme han, for han var jævlig skummel. Han sa at hvis vi filmet han eller gikk inn i huset, så skal han ringe politiet. Det er de som bor. Det bor folk rett nedi der, som bak bygningen. Ja, det er noen som bor der. Fann, de maler det. Jonas! De kom fort, altså! Det er bare veldig... Det er så drittlei folk som... Ja. Men vi har snakket med en annen fyr som bor i området, så vi skal ta oss og møte han en annen dag. Litt senere, kanskje, da. Ja, en annen dag. Så vi tar stikken der en annen gang når Thomas er tilbake i byen. Men å faen, det blir jævlig. Dere aner ikke, jeg skjelver som faen. Men vi må rekke bussen. Er du enig med meg, Thomas, at det der er en jævla kul vegg? Ikke sant, det er en kul vegg? Nei, kunne det vært. Ja, den er kul da, men... Den er kul. Vi er forresten snart hjemme. Kunne vært kulere her. Jeg lagde den! Ja. Henning, plukke og flaske. Ah,
Vi har i hvert fall kommet oss hjem nå, og klokken er ganske mye. Vi sitter og spilt litt, vi sitter og chatta, og ja, alt er koselig. Nå skal jeg legge meg, folkens, og da vil du se på og prøve litt denne Dines episode, så ses vi selvfølgelig igjen i morgen. I morgen så skal jeg til Oslo faktisk filme vlogg 200, for det var noen ting som skjedde der, slik at det ikke ble noe av. Men det skal bli bra i morgen, så skal vi på spraykontoret og filme spraytester, og det blir bra. Vi ses da, folkens. Hei, takk.